Vegard, returkamp mot AIK. 0-0 i første kamp. Kvart der, 20 minutter ut i andre, så ut i første omgang så stod det 2-0 her. To skåringer av deg da. Hva tenker du om starten vi fikk mot AIK? Nei, vi kunne ikke ha fått en bedre start enn det der. Vi gikk ut og sa at nå skal vi ta dem, og det er viktig med skåring fra start, siden vi har bortemålsfordelen. Og det fikk vi, så da fikk vi egentlig ganske greit utgangspunkt for resten av kampen. Og dere fremstår jo i kjent stil veldig aggressivt. Det er jo en krevende måte, men dere holder jo godt ut hele kampen. Ja, vi er bunnsolid bakover oss. Det slipper ikke noe som helst sjanser. De har et straffespark som litt heldig, men ellers så ingenting. Selv om de har mye ballbesittelse, så skaper de nada. Vi er bunnsolid. Og så slo du til slutt av med tredje målet ditt, at hat-trick deler det når du spiller i UEFA Champions League for ungdom, da, kan vi si. Ja, jeg burde ha skåret i første gang på Lerkena. Det var godt å få dem der, men her i Udo-lag sier jeg var litt heldig på siste målet. Jeg burde ha skåret i hvert fall 1-1 i første gangen. Men en lagseier, og vi er alltid, alltid fornøyd. Nå blir det Serbia, så vidt jeg har fått med oss. Hva tenker du om avansementet og det å møte et helt annet type fotballlag? Ja, nå har ikke vi peiling på hvordan det er i Serbia, men vi skal dit med samme innstilling og gå videre derifra. Så vi får se hvordan det blir i første kamp. Vi skal uansett ut og slå dem. Gratulerer. Tusen takk.